Hei alle sammen, velkommen til Inbox Jukebox, mitt musikalske jugleshow. Mitt navn Egil Skurdal, og i dag har jeg med meg en nydelig gjest, Jon Sindre Fjellvang! Yay! Og det konfetti, og det lagt på i post. Jon Sindre, dette jo da musikkens mekka. Dette kan jeg jo ikke si. Hva ditt forhold til musikalsk humor? Veldig, veldig fan av det. Veldig glad i å lage det selv. Jeg har laget en del sånn musikkvideoer hvor man parodierer andre artister. Nå sitter jeg her uten parrykk og løstenner og skal være meg selv. Ja. Og det skremmer meg litt. Stressa? Litt stressa, ja. Gleder du deg? Vi kjører inn! For å bli litt mer kjent med deg, Jon Sindre, så har jeg bedt deg om å ta med noe digitalt content som kan liksom beskrive litt om hvem du er. Ja, jeg har med litt meldinger og diverse ting jeg har fått, som jeg tenkte kunne være utgangspunkt for en artig låt. Da begynner vi med mora mi. Er veldig, veldig glad i å skrive på rim når noen har bursdag. Og så har jeg liksom i mine tenår vært sånn her, åh, det er så kleint med rima, kan du drite i det? Ja. Så det at jeg har reagert sånn, gjør at hun bare har fått fullstendig overtenning, og gjør det hver eneste gang det er noe bursdag eller sånn. Det man får naturlig her, er at hun har laget teksten for oss. Det er rim. Det er rim, det er ferdig, det er ferdig skrevet. Så her trenger det bare en vakker melodi. Ja. Tjuefem år, cirka halv åtte i kveld. Fikk du endelig presentert deg selv. Med action og bitte litt dramatikk starta du livet, og sånn har det blitt. Liten, rund og veldig god, som en keiser kom du jo. Gratulerer med dagen og hipp hipp hurra. Vi har det feiret, men vi feil litt i dag og da. Glede og latter og mye mimikk, og så mye underholdning vi fikk av show og moro og all slags musikk. Takk for den flotte barndommen vi fikk. Nå er du lang og tynn og like rar, men varm om hjertet fordi du har. Gratulerer med dagen og hipp hipp hurra. Vi har det feiret, men feil litt i dag går. Gratulerer med hipp hipp hurra. Vi har det feiret, men feil litt i dag går. Men feil litt i dag går. Ja! Jeg må bare ringe mamma. Nå må vi ringe mamma. Vi har laget en sang til deg, mamma. Det er denne meldingen. Det er... det er altså så... Teste meldingen i inboxen din. Er ikke venn, bare test. Så han er veldig nøye på at vi er ikke venner enda. Men han vil bare teste litt. Teste litt. Sondere landskapet. Ja. Da får du meldinger. Test deg veldig gutt. Å, oh, Gud! Det lukter Disney-ballade. Ja, det lukter noe Lion King over dette. Hvis vi kaller låta Er ingen venn, jeg bare tester. Ja. Sett deg på TV. Prøv å ta kontakt. Jeg har så mange ord til deg jeg skulle ha sagt. Jeg er en enkel kar og ingens venn. Kanskje jeg tør å trykke send. Jeg har et lite hus, men det er plass til en venn til. Du kan komme hit og få litt kaffe hvis du vil. Jeg har mange brettspill og flere gram med hasj. Du kan bli med meg hjem på nasj. Jeg er ingen venn, jeg bare tester. Jeg kan være din plus one på festet.
Jeg ingen venn, jeg bare tester. Jeg lagd lasagne, du kan få rester. Jeg ingen venn, jeg bare tester. Goodbye, Simba. Goodbye. Lille. Det bra. Altså, Jon Sindre, det det han, det smeller. Det satt. Nå skal vi gjøre noe litt artig. Vi skal da velge et tema. Og så skal vi velge en sjanger, og så skal vi lage en låt av det. Skummelt og gøy. Skummelt og gøy, men enkelt og greit, eller? Ok. Du kan starte med å velge et tema. Ja. Hvis du vil. Da trekker jeg et kort. Og her står det trøstespising. Trøstespising. Ja. Det hørtes kjent ut. Da velger jeg en sjanger, og det er MGP. Oi. Skal vi synge på engelsk? Er det morsomt, liksom? I wanna burn, I don't want to go outside today. I want to go home to my bed and eat instead. Met a girl I want to marry, but she said no, now I'm eating Ben and Jerry. When I feel like shit, I want to eat. Tvålasjon! Trøstespise! Trøstespise, I'm all alone. Trøstespise, trøstespise, how am I so gone? When life is a fraud, I eat my kebab. Trøstespise, trøstespise tonight. Trøstespise tonight. Thank you! Thank you, Europe! Det var Trøstespise Tonight, og vi får vel håpe da at de har is bak scenen. Ja, skal vi se her da? Ja, få se. Crazy Tattoo! Crazy Tattoo! Yeah. Med sjangeren festmusikk. Ja. Rølpemusikk, liksom. Det rølpe. Er ikke det litt sånn der... Litt sånn der Freddy... Som man skal kunne rappe papaye til. Rappe papaye, ja! Crazy Tattoo passa på hun, er det? Ja. Hun hadde Crazy Tattoo. Den passa på hun, hun hadde... Eller, da jeg gikk ned på hun? Nei. Ja, men da har jeg sagt hun to ganger, da. Ja, men de gjør det nå. Vi skal jo liksom, det er impro. Det er jo også festmusikk. Ja. Var det den tida av året jeg skulle på fest? Og jeg visste jo akkurat hva slags damer jeg likte best, Jon Sindre. Det var de som hadde litt blekk på sin kropp. Og hvis den har litt spesielle former, er det topp. Ra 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 ra, en crazy tattoo. Ra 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 ra, den passa på hu. Jeg fikk jo et glimt da jeg gikk ned på hu. Og ra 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 ra, crazy tattoo. Crazy tattoo. Ra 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 ra, jeg gikk ned på hu. Vi kjører i gang med siste runde. Mm. Der skal vi lage da en sang om en random kjendis. Ja. Og se om den liksom slår igjennom. Vi trenger noe klipp, jeg holder ikke med dette potetrynet her. Så, vil du trekke en kjendis? Ja. Og her står det Aksel Hennie. Aksi! Du får 20 kroner av mamma hver eneste dag, ikke sant, for å kjøpe deg ting. Ja. Han har vi hørt om. Ja. Du er liksom parodiør, sånn, er det ikke? For jeg kan jo ikke parodere noe som helst. Nei, jeg har parodiert Aksel Hennie før. Den er ikke så... Den er ikke dum! Nei. Så da synger vi låta Aksel Hennie, og du synger som Aksel Hennie. Ja, greit. Du er Aksel Hennie. Jeg er Aksel Hennie. Ok. Ok. Jeg kan spille Supermann. Jeg kan spille hva du vil. Jeg kan spille alt så lenge du betaler nok. Jeg kan spille ABC.
Jeg kan spille alt du kommer på. Nei. Kan du bare Hva var det du var inne på? Skjønner du det? Jeg kan si ting. Jeg kan si, skjønner du det? Ja, sånn var det. Hvor pengene mine? Har du sett mora mi? Ja. Jeg kan si du har fått 20 kroner, mamma og pappa. Jeg kan si, skjønner du det, eller? Du vet jo hvem jeg er. For hele Norge har meg kjør. Aksel Hennie, du hadde en replikk i Hercules. Aksel Hennie, du lærer alt du er mest. Du er kanskje den kjæreste skuespilleren vi har. Vi vet du tjener mer enn en penny. For du er Aksel Hennie. For jeg er Aksel. Aksel Hennie. Ja! Yes! Get that motherfuckers! Altså, for en hit! Ja. Nei, men det mener jeg. Nei, der synes jeg vi er flinke, Jon Sindre. Ja. Virkelig. For en ære å ha deg her. Veldig, veldig ærefullt å være her. Ærefullt å være. Kos deg masse. Kos dere der. Vi ses på Simpel. Ha det bra!